Det aller første dag i desember og 24 dager igjen til jul. Her på denne låven vi klare til å ta imot 24 forventningsfulle mennesker. Her inne skal de leve som nisser i hele førjulstiden. Og det innebærer at de må iføre seg rød frakk, topplue og skjegg, og kun klare seg på grøt, godteri og nøtter i 24 dager. På julaften vil en gavesekk på 1 million kroner deles ut til vinnernissen. Det klart for nissene på låven. Det som tilbake på sånn bonderomantikk-tid. Ja, men det må det være, vet du, når det jo på en måte... For fete damer nå, så blir det rock'n'roll her, tenker jeg. Øvd deg på å bo i låve, da, eller? Ja, jeg har blant annet gjort det, og så har jeg prøvd litt hjemme. Blant annet har jeg prøvd sånn utstemningsaktikk, da. Da ble jeg sittende igjen til slutt, blant annet. Det jo det som poenget her, jo å bli igjen til slutt. Ikke sant? Ja, det en sånn kostyme. Ja, hvis du har et navn, så kan jeg... Åja, Svein. Svein Skottvik. Det var Steven, ja. Marte. Ja, Tom, Parykk. Hei, ja. Får jeg prøve den, ja? Jeg tar bare der, ja. Det Bent der, så... Ja, vær så god. Rino. Rino, ikke du? Det parykk og greier. Vær så god. Ho, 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 ho! Det blir som militæret der, vet du, i sånn der 24 nissefar til tjeneste. Det bare noen som får parykk, eller jeg har ikke fått parykk. Navnet Rino Tue, jeg 28 år og kommer fra Oslo, eller bor i Oslo. Kommer fra Ås egentlig, men flyttet inn hit for å jobbe for 3 år siden. Og nå jobber jeg på Statoil på Alexander Kiellands plass, nattskift. Grunnen til at jeg jobber nattskift at da kan jeg bruke dagene på det jeg har mest lyst til. Det å drive med musikk. På fritida spiller jeg et band som heter Gestapo Sportsverein. Vi har gitt ut til sammen 2 CD-er. Ikke gitt ut, men vi har brent 2 CD-er med til sammen nesten 140 minutter musikk. Jeg har aldri smakt alkohol. Det har jeg aldri hatt behov for. Hvis jeg er på fest, så drikker jeg heller Villa, for eksempel. Det ser helt likt ut og smaker bare mye bedre. Jeg tror ikke det rom for å få seg noen venner på låven sånn sett. Man der i egenskap av fiender. Mitt livsmotto at du min fiende inntil det motsatte bevist. Og den bevisbyrden, den ligger på deg. Typisk... Ja da. Jeg tenkte meg å ta omtrent sånn som dette her, altså. Velkommen til låven. Jo, takk. Før vi gjør noe som helst mer, så skal dere få kose dere med gløgg. Det tenkte jeg meg. Og dere skal også få litt grøt etter hvert. Og skal få lov til å prate litt med hverandre før vi går videre. Så inntil jeg kommer tilbake, kos dere. Ja, det ble det. Folk kalte meg for sheriff. Så det dele der. Slik ikke grøt. Da har du et solid problem, tror jeg, for at her var ikke det nok... Ja, folkens, jeg foreslår at vi tar en liten presentasjonsrunde. Jeg kan jo begynne, jeg heter Svein Skottvik. Jeg heter Svein Skottvik, 39 år og lærer ved Jansløkka ungdomsskole. Jeg gift og har barn, bare ett. Så det liksom klassen min som ungeflokken, kan du si da. Hvis to kan snu seg. På fritiden så liker jeg jo
gjør ting for fellesskapet, kan du si. Være så alt fra arrangere vinlotteri til jeg liker også å holde meg i aktivitet. Det blir en del gym, kan du si, på meg. Unnskyld, skal bare se om det var varmt vann her, skjønner du. Det jeg tror jeg kommer til å savne mest er vel klassen. Dere? Det at jeg ikke får fulgt dem opp frem mot juletentamen. Så dette her blir på en måte som en stor skidag. Det vil ikke bli langt nå, Ja, nå vet vi hvem du er. Uten sammenligning for øvrig. Men nok om meg, greit. De må klippe Du heter jo... Tom Lund, jeg er 32 år og sivilstatus skilt, nyskilt. Ladies. Jeg jobber som elektriker, så... Det er meg. Ja. Bent Leikvoll speaking. Ja, det var Bent Leikvoll fra Sørum, 35 år. Hello. Det er jo reality-programmer som er favoritten. Ingen hemmelighet det. Jeg har jo tatt opp på video alt omtrent som har gått både i USA, Europa og i Asia. Altså er det jo aldri noe godt tegn hvis de presenterer portrettet ditt i det første programmet. Det betyr liksom bare at de må presentere deg fort, fordi nå er du på vei huet og ræva ut, så det er ikke noe lønnsomt, for å si det sånn. Så det... Ja, navnet er Asbjørn Bekke. Jeg er 36 år gammel og er sivilstatus jomfru. Nei, ja, eller single, som det heter på godt norsk. Jeg bor i en leilighet som jeg har for meg selv nå, for min mor er flyttet på pleiehjem, så da har jeg mye frihet. Etter å ha presentert seg for hverandre får deltakerne servert en porsjon grøt hver. I grøten ligger det gjemt 2 mandler, og de som får mandlene skal få være fus og andvalg til å velge sine lagnisser. Den som blir sittende igjen etter utvelgelsen må forlate låven allerede i kveld. Er det mer? Nei. Jeg tror det var på 4. eller kanskje 5. skeia. Så tenkte jeg, oi, der var det nå, tenkte jeg. Og så kjente jeg etter med tunga, og så suttet jeg litt på det. Så var det mandelen. Jeg tar det. For meg å velge lag sånn helt til starten, altså jeg hadde på en måte ikke rukket å bli kjent med noen. Så for meg så ble det mer å gå etter de fine damene. Fine i tryn og feit i kassaapparatet, det er det jeg liker. Da er det 2 stykker igjen. Ja. Den av dere som ikke blir valgt nå, må forlate loven i kveld. Spennende. Ja, det er jo det. Det er jo klart det er morsomst å bli valgt. Timothy, du kan velge videre. Ja, det er jo faen meg ikke lett, dette her. En av dere må jo hjem. Herregud, jeg må bare ta et valg. Ja, og du er fremmedkulturell. Med de ulemper og fordeler det fører med seg. Så har vi han der med det store hodet. Tiden begynner å renne fra oss. Ja, jeg tar han det. Altså, du fremmedkulturell. Du er med i gjengen. Velkommen. Da ble det deg da, Bent, som må forlate loven allerede i kveld. Ja. Hvordan føles det? Nei, det må man bare ta, det. Jeg bare prøvde å være meg selv da, på sånn som jeg er, og det er jo... Ja, men det har vært lærerikt på mange måter, og moro det har det vært. Så det, jeg tror jeg kommer til å se tilbake på det positivt sånn senere. Det tror jeg, så det er mye fine folk. Da skal du få lov til å si
farvel til de andre. Ha det. Ha det bra. Det var veldig hyggelig. Det var det. Ja, ha det. Ha det bra. Ha det godt. Ha det. Ha det bra. Dramatikken i låven fortsetter i morgen. Pasienter i sjokktilstand skal legges med beina ut, nettopp for å få blod i hodet. Velkommen til deres aller første låveting. Så hvis dere har tenkt å gjøre et stort poeng ut av at jeg er skalla, så vil jeg gjerne vite det nå. Du vet du hva? Det er så Kan ikke vi gå lurt, ned?